Ok, da har vi kommet så langt at vi har fått skannet personen vår, og vår person var altså da 45 år og 1,76 høy. Og på bakgrunn av disse tallene som vi da har fått fram fra Tanita-skanneren, så kan vi gjøre en konklusjon. Men la oss først gå gjennom tallene her, og det viktige for oss var jo å finne muskelmassen. Og vedkommende her har altså 66,3 kilo muskler, og det er et veldig, veldig, veldig bra utgangspunkt. Og med 66,3 kilo muskler så har han også en hvileforbrenning på 2038. Det er også veldig godt å vite at det er det forbrenningen personen har på når man er i hvile. Og så ser vi også da at det er et bukfettfaktor på 10. Det er også bra og akseptabelt, fordi bukfett er jo det man har indre viskulærfett, altså det man har inne i magen, og alt under 12 er absolutt akseptabelt. Så kan vi se litt på hva er forbedringspotensialet her. Og som dere ser, vedkommende er altså 45 år og har 23% fett. Og hvis vi nå ser på den statistikken eller skjema over Verdens helseorganisasjon som vi har her, og så skal vi se at personen da kommer inn her hvor han er mellom 40 og 59 år. Det er en mann, og det betyr altså at 23% så ligger han altså oppe i det gule feltet her. Det som er ønskelig, sett ut fra Verdens helseorganisasjon sine tall, at denne personen burde ha beveget seg ned i grønn zone. Er man i grønn zone, så er det absolutt mye enklere å unngå alle disse livsstilssykdommene som Verdens helseorganisasjon er litt opptatt av. Og det er jo klart at med de tallene her som utgangspunkt, og det som dere ser også, det er at vannprosenten er jo på 54,9. Vannprosenten er i ansvar med at muskelmassen er bra, og 54,9 for en mann er absolutt akseptabelt. Og til syvende og sist da, han veier 90,5 kilo, og det er jo greit å vite, men som utgangspunkt så er det altså ikke dette med kilo det viktigste for oss. Det viktigste er muskelmassen, og ta vare på musklene, og sørge for at fettprosenten kommer ned i Verdens helseorganisasjon sin grønne zone. Og derfor har vi et skjema som gjør at du faktisk kan plotte dette inn og se historikken på forbedringspotensialet. For når vi går igjennom en normal kostholdsplan for denne karen her, så vil vi se at bare ved å skifte ut frokosten med for eksempel Herbalife Shake og fokusere på et riktigere kost og start om morgenen, så vil det være et mye jevnere blodsukker utover dagen, og det blir lettere å opprettholde en god kost utover dagen, slik at her er det absolutt ingen problem å justere vedkommendes matplan, slik at han kommer ned i grønn zone. Og det er jo det vi skal ta for oss den nærmeste tiden nå, og hjelpe personen slik at han blir fornøyd med seg selv, og at resultatet er bra, og at muskelmassen har blitt tatt vare på. Det er det vi skal fokusere på nå.